Kaptein Morf er en app der man lærer norsk. Og liksom, hvis man har et ord og et tilord, så blir det på en måte til et nytt ord. Jeg har lært iskremfabrikkarbeider. Hovedpersonen i appen vår heter Kaptein Morf. Og barnas oppgave er å hjelpe Kaptein Morf med å samle stjernestøv, slik at Kaptein Morf kan komme seg tilbake til hjemplaneten sin. Og det gjør de ved å løse oppgaver om språk. Det som er spesielt med denne appen, det er for det første at den er forskningsbasert. Det finnes veldig mange språkapper der ute, men få av dem er forskningsbaserte, og nesten ingen er prøvd ut, slik at vi kan vite sikkert om de har en effekt eller ikke. En annen ting, det er at denne appen er spesiell fordi at den fokuserer på små deler av ord. Ikke hele ord, men de mindre delene av ordene som betyr noe. For eksempel orddelen sam, som i samkjøre, samarbeid, samboer. Så tanken er at hvis barn kan lære vanlige små deler av ord som betyr noe, det vi kaller for morfer, så har de noen grunnleggende byggesteiner i det norske språket som de kan bruke til å forstå ikke bare de ordene som de har jobbet med i appen, men helt nye ord. Grunnen til at en del elever med minoritetsspråklig bakgrunn har et lavere ordforråd på norsk, er at de ikke er blitt eksponert så mye for norsk og norske ord. Og derfor tenker vi at denne appen vil kunne føre til at de lærer flere ord, fordi de blir eksponert for mange forskjellige ord i ulike typer sammenhenger og i ulike oppgaver. Hvordan det har vært å være med på app-prosjektet har vært veldig fint. Jeg tror det har vært lærerikt for mange av ungene, og også for oss selv. Det at de skal jobbe så intensivt på en måte med noe over en viss tid, så tror jeg de lærer mye av det. Ja. Barna har jobbet veldig stille ofte. Jeg prøver at det er liksom den tiden de får på dagen som det er ekstra stille, og alle kan jobbe med sitt, så de får konsentrert seg med det de skal da. Jeg har lært veldig mange ord som henger sammen, og så har jeg også lært mange ord som jeg ikke har visst før. Ja, jeg vil anbefale å bruke Kaptein Morf, kanskje især på tredje trinn da, som de har enda mer kunnskap om orddeling og enda bedre ordforråd. Men samtidig så er det fint for andre trinn også, for da får de nye ord som de kanskje ikke har hørt før, og lærer litt om det å sette sammen ord da. Så det er en fin sånn førfase kanskje også, i forhold til når man skal begynne med det da. Men i denne appen Kaptein Morf så ligger det mange muligheter, så vi ser veldig frem til å utforske dem videre. Det gøyeste oppgaven er på Kaptein Morf er det ordet du skulle lære, så skal du gå og skrive det. Hvor mange ord du greier, som du har lært.